Ja, la oss ta oss en siste tur for Bergensmeieriene sin del. Her har noen av hver som født og oppvokst i Bergen vært på klasseturer. I hvert fall min generasjon. Da vi var heldige å få is, og vi fikk se hvordan melk ble produsert. Så magisk. Hør, det drypper fra taket. En gang har dette vært et parkeringshus. Nå skal vi gå ut av det. Se hva det finner rundt hjørnet. Her har mange vært og øvd seg, ser vi, på street art. Det er helt noe annet i mine øyne enn det vi kaller graffiti. Sånn ødeleggende fjaser dere. Ikke bra. Men sånne ting er gøy. I hvert fall i urbane strøk med mange grå fasader. Ok. Let's turn around. Ja, det gamle viker. For det nye, som alltid gjør. Og helt igjen ser vi det. Her er det et nytt bygg. Så kom regnet. Nesten som bestilt. Klokken er tross alt 5 om ettermiddagen, og det er Halloween. 30. oktober.
Ja. Det är lite sentimentalt. Selv om alle skjønner at tiden er jo fem år. Her er det siste hjørnet vi ikke har studert litt nærmere, så det får vi ta nå. En gang for alle. Her nede ser vi en annen bygning som ikke tilhører Bergensmeieriene, men den ligger litt utsatt til. Litt spennende å se om han blir stående, eller om de river.